Ja, det er dagen for dagen, og det er god stemning i laget. Ja da, vi gleder oss til det her. Det er en fantastisk arena, bra bane, og alt ligger til rette for at det blir en god fotballmatch. Du merker at det her er en gjeng som strutter litt av selvtillit nå? Ja da, det gjør vi. Vi har vært bra i det siste, og vi kommer jo selvfølgelig ned hit med bra selvtillit, så vet vi at det er noe annet her. Vi møter et meget bra lag, og så vet vi at det blir trøkk på stadion her, så vi må være klar når det starter i morgen, for da tror jeg det starter. Du var i pressekonferanse med journalister fra Bucuresti. Hva var de opptatt av? Nei, egentlig mest om vi visste om alle feilene som var med Stoia, om presidenten var borte og treneren ikke satt på benken og de har startet dårlig. Altså, her er de bekymret. Det er ikke vi, men det er klart vi vet at vi møter et bra lag, og så vet vi jo at det er litt sånn være eller ikke være for dem. Så ryker de ut og ikke får spilt gruppespill i Europa, så tror jeg det blir, da bør vi i hvert fall komme oss hjem fort. Og du er som alltid mest opptatt av ditt eget lag, og nå har du Ole tilgjengelig igjen, og hva betyr det? Det betyr mye for oss det også. Ole har vært strålende i den rollen når Mathias spilte der og gjort det bra han også. Så er vi glad Ole er tilbake. Så nå er vi... Men vi har en fryktelig sterk tropp, så vi er ganske rolige med den gjengen som vi har med oss her. Så er det er en bra gjeng, så vi kommer til å bite fra oss godt her i morgen. Men vil vi være litt mer forsiktige enn normalt sett på bortebane? Ja, det her er det jo. Handler jo mer om resultatet. Vi får ikke noe poeng, men vi handler om å skaffe seg et godt resultat. Og så er jo sånn at vi må score på bortebane. Det er jo det vi... Men jeg tror vi skal være litt fornuftige, spesielt i starten. Og så får vi håp at vi forsvarer rundt etter 20 minutter at stadion begynner å pipe.